etter en mobil som også kan brukes som MP3-spiller, ja, da har du mange ulike modeller å velge mellom i alle prisklasser. Vi har testet de nyeste og mest populære mobilene. Alle har musikk på øret for tida, og mange foretrekker å bruke mobilen sin som musikkspiller. I samarbeid med Amobil har vi testet 13 musikkmobiler. Noen er dedikerte musikktelefoner, mens andre er multimediatelefoner som er gode på å spille musikk. Vi har valgt ut de mest populære fra forskjellige produsenter, og i forskjellige prisklasser som vi dekker hele spektret. Lydkvaliteten er selvsagt viktig i denne testen. En egen lydekspert fra Audiovisuelt har vurdert lyden på mobilene. Det som er viktig er at lyden er klar og tydelig. Det er lett å skille de forskjellige instrumentene fra hverandre, og at stemmen fremstår som naturlig, uten at de høres skarp ut. De dårligste var overraskende dårlige, og de beste var overraskende bra, synes jeg. Jeg hadde ikke trodd jeg kunne få så kraftig og detaljert lyd fra de beste. Jeg ble nesten sjokkert over den her, som ofte har vært testet tidligere, som hadde en av de dårligste lydene. Nå går det an å bytte de medfølgende ørepluggene til andre headset på de fleste telefonene. Vi har testet musikkmobilene opp mot flere typer headset, og det er ikke alle mobilene som takler det. iPhone høres helt klart mest nøytral og korrekt ut med plugger, men den er dessverre for svak til å drive hodetelefoner. Til og med KOS, som alle bruker, er for tondreven for iPhone. Minne er viktig for musikkmobiler. Jo mer minne du har, jo mer musikk kan du ha på den. På dem som har mest minnekapasitet, så får du plass til omtrent 8000 sanger. Her får du plass til omtrent 4000, 2000, og videre nedover til bare 250 sanger på Galaxy Speaker. På dem under her, så får du bare plass til noen titall sanger. Så her må du kjøpe eget minnekort. Alle disse mobilene skal klare å holde ut i timesvis med spilling. Batteriet går ikke ut med det første. På spilletida er det jo forholdsvis stor forskjell fra 17 til 35 timer. Men man klarer seg nok uansett ved 17 timer. På en musikkmobil bør det gå raskt å overføre musikk fra PC-en til mobilen, og det bør være enkelt å manøvrere seg rundt i musikken sin. Men den skal også fungere bra som mobiltelefon, og der er det noen som feiler. Den her for eksempel har veldig god lydkvalitet og god musikkspiller, men det når ikke helt opp fordi at menyene er veldig knotet til å bruke. Kriteriet i den testen er altså lydkvalitet, brukervennlighet, hvor god den er som mobiltelefon og pris. Her får du en presentasjon av de to dårligste og de to beste, og vi avslører selvsagt hva plass iPhone hamner på. Sony Ericsson Arno er brukervennlig, men vi synes den store skjermen kunne vært utnyttet bedre. Ørepluggen gir blikkboksfølelse, og lyden er slitsom å høre på i mer enn noen minutter. Denne telefonen kan absolutt ikke anbefales til musikkelskere. W595 er en liten sjarmør. Musikkspilleren er brukervennlig, men ulempen er at telefonen ikke har en innebygget utgang for vanlige hodesett. Ørepluggen er dårlig, det samme er lyden. Vi hopper over en telefon og går til iPhone. Som kjent har iPhone veldig bra brukervennlighet. Det gjelder også musikkspilleren. Men ørepluggene som følger med bør faktisk kastes, da disse gir svært dårlig lydkvalitet. Når det kobler til vanlige hodetelefoner er ikke iPhone kraftig nok, og lyden blir tynn og innestengt. Med spinkel lyd i både medfølgende øreplugger og større hodesett når ikke iPhone opp når det gjelder lydkvalitet. Vi kjører forbi 7 telefoner og går opp til andreplassen i testen. Dørene er lukket. Nokia X6 har berøringsskjerm som er presis og rask i bruk, men Symbian-menyene er litt gammeldags. Det går i en fei å overføre store mengder musikk, og X6 har god nok lyd til å hevde seg blant de beste på lydkvalitet. Men den aller beste er Sony Ericsson Xperia X10. Som telefon er den både rask og brukervennlig. Når det gjelder musikken har Sony Ericsson lagt inn det de kaller Mediascape i Xperia X10. Her får du god oversikt, og du kan lage din egen favorittliste. Med en veldig troverdig, detaljert og velbalansert lyd er det denne telefonen som stiller med den beste lydkvaliteten i testen. Xperia X10 er vår testvinner. Alle de 13 mobilene som er med i testen finner du på tv2.no. Og i testbasen vår kan du også lese test av iPod-høyttalere.